En toppleder en som kan motivere, som kan få folk med seg. En toppleder en som ikke redd for å ta beslutninger. En toppleder en som også evner å stoppe opp og tenke om igjen når det nødvendig. Og en toppleder en person med humor og vett og vidd. For meg så det som kjennetegner en toppleder det at man tenker strategisk, tenker helhetlig og har et stort engasjement og et stort hjerte. Den som engasjerte, som kan motivere. Bli med meg bort her. Vi tar det over. Ja. Hva kjennetegner en toppleder? En som engasjert og kan motivere sine ledere rundt seg til å drive god speiding. Det en som interessert i det vi driver med, og som ikke klarer å si nei til å ta på seg stadig nye oppgaver. En toppleder, det en som tar ansvar, som ser fremover. Men også en som raus og inkluderende og lyttende og får med seg organisasjonen i arbeidet videre fremover. Men en toppleder har ansvar for å holde blikket rettet på de målene som vi har satt oss sammen. Sammen og hjelpe en vær. Det mange som lider, for veien mot morgendagen blir ikke lett. Men vi vet vi skal klare å støtte hverandre og være beredt. Det løftet vi gir. Sett i gang, snart må noe skje. Vi bærer på drømmer, vi gir ikke opp. Og når natta over, da klatrer vi opp på den høyeste topp. Og tar drømmene med. Denne helgen har Norges Speiderforbunds kommunikasjonsnettverk vært samlet for å øve på det å være talsperson for NSF. Dette nå vi får se et rollespill der jeg journalist som besøker NM i speiding, og Lars her informasjonsansvarlig. Hei! Man har flere raier, altså det man vil kalle for lengre stokker, og så surrer man disse sammen med knuter, og så vil man da kunne få tårn eller andre ting nå som man velger å bygge ut fra dette. Og dette her kan være en oppgave under NM, men det varierer litt fra år til år. Ja, riktig. Så det speiderne stort sett har gjort i helgen har vært å knyte knuter, da altså, hvis jeg forstod deg rett. Da forstod du meg nok litt feil. Knuter for oss jo mer et verktøy for å gjøre noe, men ikke noe stort i seg selv. Så det har vært en av flere oppgaver. Det som skal skje i 2013, det at vi skal ha en landsleir. Det vil si at det en leir for der alle speiderne som tilknyttet til NSF og andre speiderforbund invitert til å komme og være med på en speiderleir. Og ja, det så dette litt sånn Norway Cup for speidere, det her? Det på en måte det, man kan si det. Det et sted der hvor alle speiderne kan samles på et sted og være sammen og ha det gøy og få nye venner og
være ute i fri luft. Men ikke sant, speideren, det er det samme i alle land, eller det er speidere i alle land? Speidere er speidere. Vi er alltid beredt. Ja, du må snakke litt mer tabloid. Er du en speider, du er alltid beredt, ikke sant? Ja. Det der forutså du ikke.